En gammel og syk mann, knelende foran 10 kardinaler kledd i rødt i et mørkt og kaldt rom i Roma, ble tvunget til å fornekte alt han visste var sant. Tvunget til å si at jorden ikke beveget seg, at solen roterte rundt oss, at alt han hadde observert, målt og bevist var feil. Og mens han signerte sin tilståelse med skjelvende hender under trussel om tortur og død, hvisket han ord som ville ekko gjennom århindrene, «Epur si muove», og likevel beveget den seg. Den mannen var Galileo Galilei, og hans historie handler ikke bare om astronomi eller fysikk. Den handler om noe mye dypere og mer presserende som påvirker hver og en av oss i dag, her i Norge på 2000-tallet. Den handler om å ha mot til å forsvare sannheten når alle rundt deg krever at du lyver. Den handler om å stille spørsmål ved autoritet. Den handler om hvordan den vitenskapelige metoden bokstavelig talt kan redde livet ditt og dine daglige beslutninger. Dette video vil handle om Galileo Galilei, men dette vil ikke bli en kjedelig historietime om vitenskap. Jeg skal vise hvordan en italiener som døde for nesten 400 år siden har praktiske og anvendbare leksjoner som kan endre fullstendig måten du tar beslutninger på i dag, fra å velge medisinske behandlinger til å vurdere falske nyheter som oversvømmer sosiale medier, fra å forstå norsk regjeringspolitikk til å ta økonomiske beslutninger som vil påvirke fremtiden din. Galileo Galilei ble født i Pisa i 1564, samme år som Shakespeare ble født og Michelangelo døde, som om universet gjorde en kosmisk utveksling av genier. Sønn av en musiker og musikkteoretiker, vokste Galileo opp i en familie som verdsatte både kunst og logisk resonnement. Faren hans, Vincenzo Galilei, var kjent for å stille spørsmål ved aksepterte musikkteorier på den tiden, og testet dem eksperimentelt i stedet for bare å akseptere hva de gamle mestrene sa. Denne mentaliteten med å stille spørsmål og teste ville være den viktigste arven Galileo ville motta. Opprinnelig ble Galileo sendt for å studere medisin ved universitetet i Pisa, et praktisk og lukrativt valg som foreldrene hans håpet ville sikre hans økonomiske fremtid. Men under en messe i katedralen i Pisa skjedde noe ekstraordinært som ville endre ikke bare hans liv, men vitenskapens gang. Han observerte en lysekrone som svingte i taket, beveget av vinden som kom inn gjennom de høye vinduene. Mens alle rundt ham ba, brukte Galileo sin egen puls som kronometer og la merke til noe fascinerende. Uansett om lysekronen laget en stor eller liten bue, var tiden det tok å fullføre hver svingning alltid den samme. Dette ville bli pendelprinsippet, som ville revolusjonere tidsmåling og til slutt føre til de presise klokkene vi bruker i dag. Her er den første praktiske leksjonen for oss i dag i det moderne Norge. Observer veien rundt deg med genuin nysgjerrighet, selv i de mest vanlige situasjonene. Hvor mange ganger er du i en rutinesituasjon, kanskje på T-banen i Oslo på vei til jobb, eller venter på bussen i Bergen på en regnfull dag, og la tankene dine bare vandre uten virkelig å observere mønstrene rundt deg? Galileo lærte oss at de største oppdagelsene kommer fra å være oppmerksom på det åpenbare som alle ignorerer. I norsk kontekst i dag kan dette bety å observere mønstre i energiforbruket ditt under de lange, mørke vintrene og finne måter å spare på, eller å legge merke til trender i eiendomsmarkedet i byen din før de blir åpenbare for alle. Men det var når Galileo forlot medisin og viet seg til matematikk og fysikk at hans sanne genialitet blomstret. Han begynte å stille spørsmål ved noe som ingen våget å stille spørsmål ved, ideene til Aristoteles, den greske filosofen som hadde vært den høyeste autoritet innen vitenskap i nesten 2000 år. Aristoteles hevdet at tyngre gjenstander faller raskere enn lette gjenstander. Det virket intuitivt fornuftig, så i 2 årtusener testet ingen virkelig denne påstanden. Ingen før Galileo. Den berømte historien om at Galileo klatret opp i tårnet i Pisa og slapp 2 kanonkuler med forskjellig vekt, og beviste at de faller samtidig, er sannsynligvis en legende. Men det som definitivt ikke er en legende,
at Galileo utførte nye eksperimenter med skråplan, rullet baller med forskjellige vekter og tok tid på deres nedstigning. Det han oppdaget revolusjonerte alt. Uten luftmotstand faller alle gjenstander med samme hastighet, uavhengig av vekten. Aristoteles, den største autoritet i 2000 år, tok rett og slett feil. Og Galileo beviste det ikke med utarbeidede filosofiske argumenter, men med enkle eksperimenter som hvem som helst kunne reprodusere. Dette er den andre avgjørende leksjonen for det moderne livet. Ikke aksepter noe som sant bare fordi en respektert autoritet sier at det er sant. Test. Verifiser. Søk bevis. I Norge i dag blir vi konstant bombardert med informasjon fra autoriteter, leger, politikere, økonomer, digitale influensere. Og ja, ekspertise betyr noe, kunnskap betyr noe, men Galileos mentalitet lærer oss alltid å spørre, hva er bevisene? Når den norske regjeringen foreslår en ny helse- eller utdanningspolitikk, aksepter ikke blindt eller avvis automatisk. Spør, hva er dataene? Hvilke studier støtter dette? Har dette blitt testet i andre skandinaviske land? Denne kritiske, men ikke kyniske mentaliteten er Galileos arv. I 1609 hørte Galileo rykter om en innretning laget i Nederland som kunne få fjerne gjenstander til å virke nære. Uten noen gang å ha sett en slik innretning, bare basert på vage beskrivelser, bygde Galileo sitt eget teleskop og forbedret det originale designet dramatisk. Mens andre brukte teleskopet til militære eller maritime formål, gjorde Galileo noe ingen hadde tenkt på. Han pekte det mot nattehimmelen. Og det han så forandret alt. Han så at månen ikke var en perfekt og glatt kule som han trodde, men hadde fjell og kratere, akkurat som jorden. Han så at Jupiter hadde 4 egne måner som gikk i bane rundt den, og beviste at ikke alt i universet gikk i bane rundt jorden. Han så at Venus hadde faser som månen, noe som bare ga mening hvis den gikk i bane rundt solen, ikke jorden. Han så flekker på solen, og utfordret ideen om at himmellegemer var perfekte og uforanderlige. Hver observasjon var et slag mot det aksepterte verdensbildet, mot kosmologien som den katolske kirken hadde adoptert og erklært som guddommelig sannhet. Den tredje praktiske leksjonen, når du har et nytt verktøy, bruk det på måter som ingen har tenkt på før. I det moderne Norge, fullt av teknologi, hvor mange ganger bruker vi verktøy bare på den konvensjonelle måten? Vi har utrolig kraftige smarttelefoner, men de fleste bruker dem bare til sosiale medier og meldinger. Galileo tok et militært teleskop og gjorde revolusjonerende vitenskap. Du kan ta de digitale verktøyene som er tilgjengelige og bruke dem til å lære nye ferdigheter gjennom gratis nettkurs fra Universitetet i Oslo eller NTNU, til å overvåke helsen din på måter besteforeldrene dine aldri kunne forestille seg, til å koble deg til jobbmuligheter i hele landet eller til og med globalt. Verktøyet definerer ikke bruken, kreativiteten din gjør det. Galileo publiserte oppdagelsene sine i en bok kalt Sideres Nuncius, eller Stjernebudbringen, i 1610. Boken ble en umiddelbar bestselger over hele Europa. Men den tiltrakk seg også oppmerksomheten til den katolske kirken, som så oppdagelsene hans som en direkte trussel mot religiøs autoritet og bokstavelig tolkning av skriftene. Hvis Galileo hadde rett og jorden virkelig beveget seg rundt solen som Copernicus hadde foreslått 10 år tidligere, så tok kirken feil. Og hvis kirken tok feil om dette, hva mer kunne den ta feil om? I 1616 ble Galileo kalt til Roma og advart om ikke å undervise i eller forsvare den heliosentriske teorien, ideen om at jorden går i bane rundt solen. I årevis adlød han og arbeidet med andre prosjekter, men i 1632 publiserte han Dialog om de to store verdenssystemene, en bok som sammenlignet Ptolemeus' geosentriske system med Copernicus' heliosentriske system. Selv om Galileo prøvde å presentere det som en nøytral diskusjon, var det klart for enhver leser at de heliosentriske argumentene var mye mer overbevisende. Kirken reagerte med raseri. I 1633,
69 år gammel, syk og nesten blind, ble Galileo innkalt til Roma for rettssak av inkvisisjonen. Han ble truet med tortur og døden på bålet hvis han ikke tilbakekalte. Overfor dette umulige valget valgte Galileo livet og fornektet offentlig sine egne oppdagelser. Han tilbrakte de siste 9 årene av livet sitt i husarrest, forbudt å publisere og undervise og gjøre praktisk talt noe som helst. Han døde i 1642, fortsatt en fange av kirken. Den katolske kirken ville først offisielt innrømme at Galileo hadde rett i 1992, 350 år senere. Dette er kanskje den mest smertefulle og viktigste leksjonen. Å forsvare sannheten har en kostnad, noen ganger en forferdelig kostnad. Og hver av oss må bestemme hvilken pris vi er villige til å betale. I det moderne Norge står vi ikke overfor inkvisisjon, men vi står overfor sosiale, profesjonelle og kulturelle press for å konformere, holde stille, ikke skape problemer. Hvor mange ganger har du sett noe galt skje på jobben, men holdt kjeft av frykt for represalier? Hvor mange ganger visste du at en venn tok et destruktivt valg, men sa ingenting for ikke å ødelegge forholdet? Hvor mange ganger så du feilinformasjon bli spredt på sosiale medier, men korrigerte ikke fordi du ikke ville inn i en debatt? Galileo lærer oss at det er øyeblikk når du må velge mellom sannhet og fred, mellom integritet og bekvemmelighet. Og selv om han ble tvunget til å tilbakekalle offentlig, forlot han aldri sannheten i sitt hjerte. Studentene hans fortsatte arbeidet hans. Bøkene hans ble smuglet over hele Europa og oversatt. Sannheten, oppdaget han, kan ikke undertrykkes for alltid, uansett hvor mektige de som prøver er. Men la oss gå utover de store filosofiske leksjonene og snakke om spesifikke praktiske anvendelser av Galileos vitenskapelige metode i ditt daglige liv her i Norge. Galileo var en av grunnleggerne av den moderne vitenskapelige metoden. Nøye observasjon, formulering av hypoteser, eksperimentell testing, analyse av resultater. Denne prosessen er ikke bare for forskere i laboratorier. Det er et kraftig verktøy for å ta bedre beslutninger på alle områder av livet. Praktisk anvendelse nummer 1: helse- og medisinske behandlinger. Norge har et utmerket offentlig helsesystem, men du må fortsatt ta beslutninger om din egen kropp. La oss si at du eller en kjær får en alvorlig diagnose. Det er en anbefalt behandling, men du hører også om alternative behandlinger på nettet. Hvordan bestemme? Bruk Galileos metode. Først, observer fakta. Hva er nøyaktig diagnosen? Hva er bevisene bak den konvensjonelle behandlingen? Hvor mange pasienter har blitt studert? Hva var resultatene? Undersøk nå alternativene med samme nøyaktighet. Er det kontrollerte studier? Er det bevis utover personlige vitnesbyrd? Vitnesbyrd er den svakeste typen bevis fordi de er mottakelige for bekreftelsesskjevhet og placeboeffekten. Galileo stolte ikke på vitnesbyrd, han stolte på reproduserbare eksperimenter. På samme måte, når det gjelder helsen din, stol på solid bevis fra kontrollerte kliniske forsøk, ikke på emosjonelle historier i Facebook-grupper. Praktisk anvendelse nummer 2: falske nyheter og feilinformasjon. Norge, som alle utviklede land, står overfor en epidemi av feilinformasjon på nettet. Under covid-19-pandemien så vi dette nå farlige nivåer. Hvordan skille fakta fra fiksjon? Galileo lærer oss å stille kritiske spørsmål. Hvem kommer med påstanden? Hva er den opprinnelige kilden til informasjon? Er påstanden basert på bevis eller på spekulasjon? Kan den testes eller falsifiseres? Bekrefter flere uavhengige kilder dette? I norsk kontekst betyr dette å sjekke om en nyhet bare vises på obskure nettsteder eller også i respekterte medier som NRK, Aftenposten eller VG. Det betyr å sjekke om anerkjente eksperter fra Universitetet i Oslo, NTNU eller norske forskningsinstitutter støtter påstanden. Det betyr å være forsiktig med informasjon som kun appellerer til følelser uten å gi verifiserbare data. Praktisk anvendelse nummer 3: økonomiske beslutninger.
Norge er et av verdens rikeste land per innbygger, men det betyr ikke at økonomiske beslutninger er automatiske. Hvis du vurderer å investere i noe, enten det er aksjer, kryptovaluta eller eiendom, bruk Galileos vitenskapelige skepsis. Ikke invester basert på entusiasme eller frykt, invester basert på rasjonell analyse. Undersøk historiske data. Forstå de reelle risikoene, ikke bare potensielle avkastninger. Spør hvem som har fordel av at du gjør denne investeringen. Hvis noen aggressivt promoter en investering, spør hvorfor. Galileo lærte oss at autoritet ikke er bevis. Bare fordi noen er rik eller berømt, betyr ikke at deres økonomiske råd er solide. Søk objektive data, uavhengige analyser, og invester aldri penger du ikke har råd til å tape i noe du ikke forstår fullstendig. Praktisk anvendelse nummer 4, utdanning og kontinuerlig læring. Galileo var selvlært på mange områder. Han lærte ved å gjøre, eksperimentere, feile og prøve igjen. I det moderne Norge har vi utdanningsressurser som Galileo aldri kunne drømme om. Verdensklasse universiteter som Universitetet i Oslo, Universitetet i Bergen, NTNU i Trondheim tilbyr gratis nettkurs. Offentlige biblioteker i Oslo, Stavanger, Tromsø er fulle av ressurser. Du kan lære praktisk talt enhver ferdighet gjennom internett. Men Galileos leksjon er at virkelig læring kommer fra praktisk anvendelse, ikke bare passivt konsum av informasjon. Hvis du vil lære programmering, ikke bare se videoer, skriv kode. Hvis du vil lære et nytt språk, ikke bare bruk apper, snakk med ekte mennesker. Hvis du vil forstå økonomi, ikke bare les artikler, følg og analyser virkelige økonomiske data fra Norge. Aktiv læring, ikke passiv, er nøkkelen. Praktisk anvendelse nummer 5, klimaendringer og bærekraft. Dette er kanskje emnet hvor Galileos vitenskapelige metode er mest avgjørende i dag. Norge, til tross for å være leder innen fornybar energi og elektriske kjøretøy, står fortsatt overfor betydelige miljøutfordringer. Det er mye debatt, mye feilinformasjon og mye politisering rundt klimaendringer. Hvordan navigere dette? Med vitenskap, ikke med ideologi. Klimadataene er klare og har blitt verifisert av flere uavhengige institusjoner rundt om i verden, inkludert norske institutter som Norsk Polarinstitutt og Meteorologisk institutt. Den gjennomsnittlige globale temperaturen øker. Atmosfæriske CO2-nivåer er høyere enn på noe tidspunkt de siste 800 000 årene. Polisene smelter, noe du kan se med dine egne øyne hvis du besøker Svalbard. Dette er observerbare og målbare fakta, ikke politiske meninger. Galileo ble forfulgt for å motsi ortodoksien i sin tid med faktiske observasjoner. I dag møter klimaforskere trakassering og trusler for å presentere data som motsier mektige økonomiske interesser. Forskjellen er at vi nå har Galileos vitenskapelige metode som beskyttelse. Vi trenger ikke å akseptere noe basert på tro. Vi kan verifisere. Dataene er tilgjengelige. Målingene er transparente. Når du ser politikere eller kommentatorer benekte klimaendringer, spør, hvor er dataene deres? Hva er kildene deres? Hvorfor er titusener av forskere rundt om i verden, inkludert i Norge, enige om realiteten av klimaendringer hvis det ikke er bevis? Svaret er enkelt, det er overveldende bevis. Som norsk borger kan du anvende Galileos tenkning på dine egne bærekraftige valg. Ikke bare følg trender eller gjør grønnvasking. Undersøk kritisk hvilken handling som virkelig har innvirkning. Er det bedre for miljøet å kjøpe økologiske produkter? Det avhenger av hvor de kommer fra og hvordan de transporteres. Er elbiler virkelig renere? Det avhenger av hvordan elektrisiteten genereres, selv om i Norge med hovedsakelig vannkraft er svaret generelt ja. Hjelper det å redusere kjøttforbruk? Ja, dataene viser klart at kjøttproduksjon, spesielt storfekjøtt, har betydelig miljøpåvirkning. Bruk data og vitenskap til å veilede valgene dine, ikke bare følelser eller markedsføring. Peise her og fortell meg hvor i Norge du ser på dette.
Oslo, Bergen, Trondheim, Tromsø, Stavanger, en mindre by. Legg igjen en kommentar fordi jeg er nysgjerrig på å vite hvor budskapet mitt når frem og hvordan forskjellige regioner i Norge tenker om disse temaene. Tilbake til Galileo, det er en annen dyp leksjon i historien hans, viktigheten av klar kommunikasjon. Galileo gjorde ikke bare oppdagelser, han kommuniserte dem på en måte som vanlige mennesker kunne forstå. Han skrev på italiensk, ikke latin, det akademiske språket på den tiden. Han brukte dialoger og historier for å gjøre komplekse ideer tilgjengelige. Han forstod at kunnskap som er låst inne i elfenbenståen er bortkastet kunnskap. I Norge i dag lever vi i et høyt utdannet samfunn med nesten universell leseferdighet, men vi ser fortsatt et voksende gap mellom eksperter og allmennheten. Forskere publiserer i akademiske tidsskrifter som ingen leser. Økonomer bruker uforståelig jargon. Leger snakker i tekniske termer som pasienter ikke forstår. Advokater utarbeider dokumenter som ser ut til å være skrevet på fremmedspråk. Dette kommunikasjonsgapet er farlig fordi det skaper rom for feilinformasjon og trives. Galileos leksjon er at hvis du virkelig forstår noe, kan du forklare det enkelt. Hvis du ikke kan forklare noe klart, forstår du kanskje ikke så godt som du tror. Dette er en verdifull ferdighet innen ethvert felt. Hvis du er ingeniør, kan du forklare arbeidet ditt til bestefaren din som aldri har brukt datamaskin. Hvis du er lege, kan du forklare en diagnose på en måte som pasienten din virkelig forstår, ikke bare nikker forvirret. Hvis du er lærer, kan du gjøre komplekse emner interessante for kjedelige elever. Denne oversettelsesevnen, å bygge broer mellom ekspertise og offentlig forståelse, har aldri vært mer nødvendig. Galileo lærer oss også om motstandskraft og utholdenhet. Han møtte hard motstand, sensur, trusler og eventuell straff. Men han sluttet aldri å tenke, sluttet aldri å observere, sluttet aldri å stille spørsmål. Selv blind og under husarrest i sine siste år, fortsatte han å arbeide, dikterte ideene sine til assistenter, forfinet teoriene sine. Hans siste bok, 2 nye vitenskaper, ble smuglet ut av Italia og publisert i Nederland i 1638 og etablerte grunnlaget for moderne mekanikk. Han tapte mange slag, men vant krigen for sannheten. I det moderne norske livet møter vi alle hindringer. Kanskje du har en drøm om å starte en bedrift, men møter byråkrati eller mangel på finansiering. Kanskje du vil bytte karriere, men føler deg fanget av økonomiske forpliktelser. Kanskje du har en innovativ idé, men alle rundt deg sier at det ikke vil fungere. Galileo lærer oss at reell fremgang alltid møter motstand. Alltid. Hvis du ikke møter noen motstand, gjør du sannsynligvis ikke noe tilstrekkelig innovativt eller viktig. Motstanden er et tegn på at du er på rett vei, ikke at du bør gi opp. Men det er en avgjørende nyanse her. Galileo var ikke sta for stahetens skyld. Han endret mening når bedre bevis dukket opp. Han forlot noen av sine tidlige teorier når senere eksperimenter motsa dem. Han eksemplifiserte det som burde være kjennetegnet på enhver vitenskapelig tenker, sterk overbevisning basert på bevis, men vilje til å endre når bedre bevis viser seg. Denne intellektuelle fleksibiliteten kombinert med urokkelig besluttsomhet er en sjelden og verdifull ferdighet. I dag, spesielt i sosiale medier og i norsk politisk diskurs, ser vi mye av det motsatte. Mennesker som er fast overbevist om meninger basert på ingenting annet enn følelser, som nekter å endre mening uansett hvilke bevis som presenteres. Eller omvendt, mennesker som er så åpne i sinne at hjernen deres praktisk talt faller ut, og tror på enhver konspirasjonsteori som dukker opp. Galileo viser oss middelveien, base dine tro på bevis, forsvar dem sterkt, men vær alltid villig til å revidere dem hvis bedre bevis dukker opp. Det er også en leksjon om moralsk mot i Galileos historie. Selv om han tilbakekalte for å redde livet sitt, er faktum at han våget å utfordre den mektigste institusjonen i sin tid. Han kjente til risikoene.
Giordano Bruno var blitt brent levende bare 33 år tidligere for skitteri, inkludert å forsvare heliosentrismen. Galileo så hva som skjedde med dissidenter, og likevel publiserte han. Han underviste. Han forsvarte sannheten så mye han kunne under omstendighetene. I dagens Norge står vi ikke overfor å bli brent på bålet for våre meninger, men vi møter andre former for press, sosial utstøtelse, profesjonelle konsekvenser, trakassering på nettet. Og det er mange situasjoner hvor det er lettere, tryggere, mer komfortabelt å holde stille. Å se noen bli behandlet urettferdig på jobben, men ikke si noe fordi du kan skade sjansene dine for forfremmelse. Å vite at et produkt fra firmaet ditt har farlige defekter, men ikke rapportere det fordi du trenger jobben. Å være vitne til diskriminering, men ikke gripe inn fordi du ikke vil bli sett på som problemskaper. Galileo utfordrer oss til å spørre, når det er viktig, vil du ha mot til å forsvare det som er riktig? Har du prinsipper som du er villig til å betale en pris for? Åpenbart krever ikke enhver situasjon martyrium. Det er øyeblikk for diplomati, for å velge dine kamper, for å arbeide innenfor systemet. Galileo prøvde det først, men det er også øyeblikk når du må trekke en grense og si, jeg vil ikke krysse denne, uansett konsekvensene. Å vite hvor du skal trekke den linjen er en av de viktigste beslutningene du vil ta i livet. Til slutt, kanskje den viktigste leksjonen fra Galileo er denne, universet er forståelig. Det styres ikke av guddommelig innfall eller tilfeldig flaks. Det er lover, mønstre, regelmessigheter som vi kan oppdage gjennom nøye observasjon og logisk resonnement. Dette er en grunnleggende optimistisk og styrkende idé. Det betyr at du ikke er hjelpeløs overfor universets krefter. Du kan forstå dem. Du kan forutsi dem. Du kan, innenfor grenser, kontrollere dem. Denne mentaliteten er utrolig kraftig når den anvendes på personlig liv. Mange mennesker føler seg som ofre for omstendigheter, som om livet er en serie tilfeldige hendelser som de ikke har kontroll over. Men hvis du adopterer Galileos vitenskapelige mentalitet, innser du at mange aspekter av livet følger forutsigbare mønstre. Hvis du spiser dårlig og ikke trener, vil du bli syk. Dette er forutsigbart. Hvis du ikke sparer penger, vil du møte økonomiske vanskeligheter. Dette er forutsigbart. Hvis du ikke investerer i relasjoner, vil de forverres. Dette er forutsigbart. Hvis du ikke fortsetter å lære, vil du bli liggende etter profesjonelt. Dette er forutsigbart. Selvfølgelig er det virkelig tilfeldige og ukontrollerbare hendelser i livet. Men Galileos mentalitet lærer oss å fokusere på det vi kan kontrollere, observere, forstå og påvirke. Vi kan ikke kontrollere om vi blir syke, men vi kan kontrollere helsevanene våre for å minimere risiko. Vi kan ikke kontrollere den globale økonomien, men vi kan kontrollere forbruks- og sparevanene våre. Vi kan ikke kontrollere hvordan andre behandler oss, men vi kan kontrollere hvordan vi reagerer. Dette fokuset på det som er kontrollerbart og forståelig er frigjørende. Galileo Galilei døde i 1642, en knust mann i verdens ende, en fordømt kjetter av Europas mektigste institusjon. Men innen en generasjon hadde ideene hans erobret den intellektuelle verden. Isaac Newton, født året Galileo døde, bygde på arbeidene hans for å skape klassisk mekanikk. Den vitenskapelige revolusjon som Galileo var med på å starte, transformerte fullstendig den menneskelige sivilisasjonen. I dag, 400 år senere, feires han som en helt, en martyr for vitenskapen, en av de største tenkerne som noen gang har levd. Kirken som fordømte ham har bedt om unnskyldning. Oppdagelsene hans læres i alle skoler. Metoden hans formet den moderne verden. Det er dyp poetisk rettferdighet i dette. Sannheten, oppdaget Galileo, har en vedvarende kvalitet. Den kan undertrykkes midlertidig, men ikke ødelegges permanent. Løgner kan løpe fort, men sannheten har utholdenhet. Dette er en trøstende tanke i vår tid med feilinformasjon og falske nyheter. Uansett hvor mange løgner som spres på sosiale medier,
Uansett hvor mektige de som forvrenger virkeligheten for sine interesser vil sannheten til slutt seire. Det kan ta tid. Det kan kreve hardt arbeid av dedikerte mennesker, men den seirer. Så hva bør du ta med deg fra denne historien? Først, observer verden nøye. Ikke passivt aksepter hva det blir fortalt. Test. Spør. Verifiser. For det andre, base din tro på bevis, ikke på autoritet, tradisjon eller følelser. For det tredje, kommuniser klart. Hvis du forstår noe, kan du forklare det enkelt. For det fjerde, vær motstandsdyktig. Fremgang møter motstand. For det femte, ha moralsk mot. Det øyeblikk når du må forsvare sannheten selv når det upraktisk. For det sjette, vær fleksibel. Endre mening når bedre bevis viser seg. Og til slutt, vær optimistisk. Universet forståelig, problemene dine i stor grad løsbare, og du har mer kontroll over livet ditt enn du kanskje tror. Hvis denne reisen gjennom livet og leksjonene til Galileo Galilei resonerte med deg, hvis du lærte noe verdifullt eller bare satte pris på å tenke dypt over disse temaene, abonner på denne kanalen nå. Klikk på den røde abonner-knappen, fordi hver uke bringer denne kanalen fascinerende historier om store tenkere fra historien og viser hvordan deres ideer gjelder for det moderne livet her i Norge. Aktiver varslingene for ikke å gå glipp av innhold som genuint kan endre perspektivet ditt og forbedre beslutningene dine. Legg igjen en kommentar om hvilken leksjon fra Galileo som påvirket deg mest og hvordan du planlegger å anvende den. Og del denne videoen med noen du tror vil ha nytte av disse ideene. La oss sammen bygge et fellesskap av kritiske tenkere, av mennesker som verdsetter sannhet fremfor komfort, bevis fremfor autoritet og nysgjerrighet fremfor sikkerhet. Abonner nå og vi ses i neste video, hvor vi vil utforske en annen stor tenker og deres praktiske leksjoner for vårt moderne liv. Inntil da, husk ordene hvisket av Galileo, og likevel beveger den seg. Sannheten vedvarer, uansett hvem som prøver å benekte den.